Fjerde overskrift. Sammenheng mellom strøm og spenning. Forrige overskrift handler om strøm, og den før der handler om spenning. Så vi har sett på kretser i et spenningsperspektiv og i et strømperspektiv. Og nå, som overskriften forteller, skal vi se om det er noen sammenheng. Er det en sammenheng mellom strøm og spenning? Her er også en krets. La oss helst, her er et batteri, eller en spenningskilde. Sender strøm hitover. Her er et eller annet. Et eller annet. Det kan være en lyspære, det kan være en varmetråd, hva som helst. Og så måles da strømmen, og så måles volten, altså spenningen. Og så måles spenning over komponenten, og så måles strømmen gjennom kretsen. Så det finnes ut strømmen som går gjennom komponenten, og spenningen over den. Og det å si er da endrer oss spenningen i batteriet eller i strømkilden vår. Øker og minker den. Så hvis du øker den her, hvis du har spenningen på 3 volt, så leser du av 3 volt her, fordi den spenningen vil være den samme som den via Kirchhoffs andre lov. For det er kun deg som inngår. Det er ingen spenningsfall over en ampermeter. Så hvis du da øker spenningen på batteriet fra 3 til 6 volt for eksempel, ikke batteriet, men fra spenningskilden din som variabelen, så, eller du kunne jo bare doblet batteriet da, lagt to i serie. Så for å doble spenning over komponentene, vil det skje noe med strømmen da? Og da er det kanskje ikke urimelig å tenke at jo, strømmen vil jo øke. Du øker energien til de elektronene du pumper høyere opp i spenning. Da vil det vel gå hermetegn fortere gjennom. Du vil gå mer strøm gjennom. Det er intuitivt å tenke, for meg i alle fall, at hvis du øker spenningen, så øker du også strømmen. Og det kan du da sjekke. Du kan jo bare undersøke det. Gi et eksperiment og plotte da. Måle strøm for ulike spenninger. Og det de har gjort her da, har de gjort med 3 forskjellige materialer. En glødlampe, så altså en metalltråd da, inni glødlampen. En konstantantråd, altså en tråd av materialet konstantan, og blyant, grafitt, sånn som er blyant. Og her ser dere antydning til ulike oppførsel. Så det å se på x-aksen her, det er spenninger, så det er da spenninger du setter på batteriet, kommer ikke du skrur opp, og så måler du strømmen her. Og da ser du at for en glødelampe, så la oss si at her var 3 volt da, og her var 6. Så kanskje strømmen var 4 ampere. For 3 volt så var den 4 ampere, mens for 6 volt, når du doblet spenningen, så var det ikke strømmen doblet i alle fall, men den økte til 6 ampere, for eksempel. Det ser du her. Og dess mer du øker spenningen, strømmen øker hele tiden. Du øker spenningen, da øker du strømmen på glødlampen. Men den er ikke proporsjonal. Den er ikke linær. Og det er et korrekt resultat. Sånn er det glødelampe. Hvis du dobler spenningen, så blir ikke strømmen doblet, men den blir økt. Så sier parentesen så klart. Konstantantråd, den er sånn at hvis du dobler spenningen, så dobler du også strømmen, praktisk talt. Og det er et veldig fint resultat. Da vil forholdet mellom spenning og strøm være konstant. For den grafen her. Den ene delen på den andre vil være en konstant, vil være stigningstallet, eller en av hver stigningstallet, alt ettersom her. Så det er for den type materiale. Så er det en annen type materiale, for eksempel grafitt, der du ser kurven i andre veien. Fortsatt så øker du strømmen når du øker spenningen. Det føles veldig naturlig at det i alle fall må skje. Men her er du mer enn en dobling. Så her er det andre veien igjen. Og alle de her finnes. Det er bare ulike materialer oppfører seg ulikt. Det her kalles en IU-karakteristikk. Den er U på første aksen og I på andre aksen. Så føles naturlig, fordi hva er det du varierer? Jo, du varierer spenningen på spenningskilden din. Og så måler du strømmen.
Så den naturlige variabelen her, det er spenningen. Og så måler du strømmen. Ja. Så denne grafen her viser jo nettopp sammenheng mellom strøm og spenning. Så det her er det eksperimentelle resultatet. Da definerer oss en ny størrelse, resistans, som er nyttig. Den er definert, R er definert som U delt på I. Spenning delt på strøm. Så det vil være motsatt her, egentlig. Da er det mer naturlig å tegne den her med I på første aksen, da for å ha det her ved lik stigningstallet. Så det her er lik en av stigningstallet da, egentlig, hvis vi ser på den i U-karakteristikken. Så resistans definerer oss altså som spenning delt på strøm. Det kan være litt vagt å få tak i hva det skulle være. Men så la oss gå tilbake til teksten her. Når det gjeng strøm i en leder, så støter elektroner hele tiden på atom, inni, så metallatomer da, underveis. Så hvis vi ser på den tegningen vi hadde her, her strømmer jo elektroner, og så krasjer det med det der. Og så kjenner jeg, så krasjer det med neste, så krasjer det sånn. Og så mister du fart, og så det du hele tiden trenger, du trenger hele tiden å dytte på disse elektronene, for det taper hele tiden energi når det driver å krasje sånn. Og hvor mye de krasjer, det er på en måte hvor mye motstand de møter. Og den R-en her, den er et mål på den motstanden. Hvis du har en krets som ikke har motstand i det hele tatt, så har det R vært null. Hva betyr det så matematisk? Jo, hvis R er null, så betyr det at spenningen er null. Og det kan du se tilbake til her. Da hadde du klart å få strøm til å gå her uten spenning. Og det er jo det som faktisk foregår i en superleder. Der er resistansen. Motstanden er null. Så du kan sette i gang en strøm, og da gjenger det til universets ende. Sånn, i prinsippet. Det, du har fått en strøm. Du har fått en strøm til å gå i årevis rundt i en superleder. Altså uten å tilføre ekstra energi. Bare søtte strømmen i gang, og da gjeng den av seg selv. Men sånn er det ikke i den vanlige verden da, når du ikke er super, ikke er en superleder. Da setter du en strøm i gang, og så stopper den med en gang. Den stopper med en gang hvis du kobler fra spenningen her. Da stopper den med en gang. Og det er klart, med en gang betyr jo ikke egentlig helt med en gang. Disse elektronene vil da krasje litt, og så stopper de. Kanskje etter, hva vet jeg, et nanosekund eller et eller annet sånt. Veldig fort, veldig kort da. Men ja, så det er en resistans i alle ting, og den resistansen er da definert ved forholdet mellom spenning og strøm. Ja. Så det er en størrelse som skjønte å bruke mye, og den her er en enhet. Enheten som alltid leser oss rett ut ifra formelen. Så enheten til resistans er jo enheten til spenning delt på enheten til strøm, altså volt delt på ampere. Her. Vi kunne godt brukt den, men den har fått et eget navn, og den har fått navnet ohm. Og da bruker vi den bokstaven her, omega, den siste bokstaven i alfabetet, i det greske alfabetet. Ja, etter om da, så gjorde masse undersøkelse. Hvis vi ser på, så bruker jeg grafen vi hadde her. Det som stigningstallet her, stigningstallet i de grafene her, det vil jo være I delt på U, eller egentlig delta I da, delt på delta U, hvis du måler av en delta U her, og en delta I her, så har du en trekant sånn, så får du delta I her, og delta U. Så stigningstallet her, det er strøm delt på spenning. Så det er på en måte inversen av motstand. Men det som vi ser her, det er at ingen av dem har konstant R. Vel, den midterste er konstant R. Her er jo faktisk forholdet, stigningstallet er konstant, den er linær. Så når I delt på U er konstant, så blir også U delt på I konstant. Så her har jeg satt R er konstant. Uansett hva spenning du har, så er motstanden, altså resistansen, konstant. Ikke så med glødelampen, og ikke så med blyant grafitt.
Her har du at motstanden, du har at i delt på u, altså delta i delt på delta u, minker. Stigningstallet minker. Men r er det motsatte, det inverse. Så her vil motstanden, eller resistansen, vil øke. Så her skriver jeg r øker med u. R er konstant. Og da får jeg at r minker her da, med u. Så her blir resistansen mindre, dess mer du presser på. Det er bare ulike oppførsler. Det er den her da. Ja. Grunnen til at det er også forklart, grunnen til at du får mer resistans i en glødlampe ettersom spenningen øker, er at den blir varmere. Og at atomer her virrer mer og skaper mer motstand, kan man si, for elektroner. Det er jo en måte å forstå det på. Så det er jo forstått en lett forklaring, eller en plausibel forklaring for glødlampe som det er lett, så det er mulig å tro på. Men da kan du spørre seg selv, hvorfor skjer ikke det med de andre her? At resistansen øker fordi selve stoffet øker i temperatur. Men det gjør det altså ikke, for å forklare det så må man gå nærmere inn i detaljene. Men det er ikke viktig her, det skal ikke oss se på her da. Vi skal fortsette med det eksempelet her. Eksempel 12.7. Men aller først, det vi har gjort her, så sett på sammenhengen mellom strøm og spenning. Sett at den er litt variabel, men noen, og det skal vi komme tilbake til, noen stoff er den typen her, der R-en, resistansen, er konstant. Nå innser jeg at jeg har gjort en tåpelig feil. Tilbake her så snakker jeg om stigningstallet. Og det er ikke stigningstallet det kommer på. Det er ikke denne delta i delt på delta u. Resistansen er u delt på i. Det er ikke delta u delt på delta i. R er ikke stigningstallet til den kurven her. Det er hele verdien, altså fra null og ut. Så det er ikke stigningstallet. Det er ganske enkelt u-verdien delt på i-verdien. Så der gikk det... Ok. Så igjen, det er ikke stigningstallet, men likevel R øker med U, og her øker R med U, her er den konstant, og her minker den med U. Men vi ser ikke på stigningstallet her. Vi ser på hele den. Så igjen, altså, glem alt jeg sa om delta. Det er ikke noe tangent her. Det er bare å ta funksjonsverdien I og funksjonsverdien U. Det var kun det jeg snakket om. Greit. Kanskje jeg må lage opp igjen hele videoen, men det gir jeg ikke akkurat nå. Greit.